Thank you.
Thank you.
Tusen takk til alle som hørte på. Dette har vært Kjetil Jerves Daily Piano.
Følg med på Instagram, Facebook. Følg med på Brakkesyke. Tusen takk til dere for at jeg får spille på plattformen dere. Takk til Digitalscenen, og takk til resten av Kultur-Norge som bare gjør en sinnssykt rå jobb nå for tiden. Og ha troa på dere selv.